Dette er en gledens dag. Jeg vil gratulere både Ryfylke og Nord-Jæren og samferdselsministeren med saken som er lagt fram. Debatten rundt den viser jo at veldig mange ikke har innsikt og kunnskap om den lange prosessen som har ført fram til dagens vedtak. Mange snakker om alternative fjordkryssinger, og for de som fulgte diskusjonen og muligheten i forhold til å realisere den, vet at Høgsfjordrøret, som da var alternativet, fikk 19 år på seg å bli realitert. Stat, fylke og kommune og private brukte til sammen 60 millioner kroner på å prøve å realisere prosjektet. Det hadde statlig garanti, men det gikk altså 19 år uten at noen så noe til det alternativet. Nå har det gått 13 år siden Rogaland fylkesting sitt flertall snudde og gikk vekk fra Høgsfjordrøret og startet arbeidet med å få realisert Ryfast. Etter 13 år gjør Stortinget et vedtak. Jeg tror ingen kan skylde Ryfast-prosjektet hverken for å ha sneket i køen eller den nåværende samferdselsministeren for å ha tatt noen kjappe svinger i forhold til dette prosjektet. Det har tatt lang tid, men i dag skal vi glede oss over at det blir vedtatt. Det har stor betydning for utviklingen i Ryfylke. For å ta et konkret eksempel. Hjelmeland kommune har hatt et innbyggerantall siden 1965 og helt frem til i dag på mellom 2,5 til 3 000 innbyggere. Helt stabilt. En kommune som bare ligger noen få mil fra det området i Norge som vokser mest utenom Oslo-området. Har ikke hatt den samme muligheten til å ta gleden av den utviklingen nettopp på bakgrunn av de samferdselsutfordringene som den kommunen har. Dette vil løses delvis gjennom Ryfast-prosjektet. Kommunen har viktig produksjon av oppdrettslaks og kveite, som på den måten får kortere vei til markedene i Europa. Men prosjektet er også viktig for hele Nord-Jæren som et sterkt vekstområde, fordi dette åpner opp for muligheten for utbygging på områder der en ikke tar landets mest produktive matjord i bruk, nemlig den som er på Jæren, men her kan bygge på stein og dermed skape fantastiske bomiljøer for dette vekstområdet. Og gjennom dermed å løse en del av vekstutfordringen på Nord-Jæren, ikke dette er et prosjekt som bare er viktig for Ryfylke, ikke bare viktig for Nord-Jæren, men det er et prosjekt som er viktig for hele Norge. Og nå er Ryfast i dag vedtatt. Neste steg blir å bygge Rogfast. Det er viktig å ha løst Ryfast før en starter på Rogfast, men med det innlegget fra Fremskrittspartiet om tunneler, så begynner jeg nesten å lure på hva partiet kommer til å mene om Rogfast fremover.